Hei, jeg skal nå vise hvordan vi kan legge en knebandasje med et trekanttørkle. Og da trenger vi et kne. Vi starter da med å legge trekanttørkle over kneet, slik at den butte enden, eller den butte vinkelen av trekanttørkle peker nedover på leggen. Så krysser vi de to spisse endene under kneet, krysser og fester de med en knute på undersiden av kneet. Slik. Denne fliken, eller den butte vinkelen som peker nedover, den bretter vi opp. Og så knyter vi en gang til, slik at den låser seg. Og da avslutter vi med en sløyfe.